Det var ingen nyhet, men her skulle faktisk et av Norges største bo- og aktivitetssenter oppføres, og det på rimelig kort tid. Jeg heter Øyvind Harresløf og jobber i Solid Entreprenør. Jeg heter Bjørn Marius Ørnsen. Jeg jobber i eiendomsavdelingen i Halden kommune. Bergheim-jobben, en tradisjonell totalentreprise med den kløktige byggeren og listige entreprenøren. Senteret det bygges i massivtre, som også er helt i tråd med Stortingets ønske om økt bruk av massivtre i offentlige prosjekter. For både miljø og inneklima så er det mange positive effekter ved bruk av massivtre, både med tanke på mindre avfall, et pustende materiale og et vesentlig forbedret CO2-regnskap for byggeprosjektet i sin helhet. Resultatet, som nå står ferdig, er et stort lagspill, men også et ganske stort puslespill.